Nei, det er ingenting i veien med deg, da. Det kan ikke være riktig. Medisinsk sett så er alt i orden. Skal du fortelle meg hvordan min egen kropp fungerer? Hvis jeg sier noe er galt, ja, så er det galt! Er det der noe? Nei, jeg venter på noen. Den som venter på noe godt, den venter ikke forgjeves. Hæ? Wow. Hæ? Så godt du. Fantastisk. Mm-hmm. Vi sitter faktisk på en restaurant, hvor folk prøver å kose seg i fred og ro! Egil, hva er det du driver med? Hvorfor står du her? Skal du tilbake? Tilbake hvor? Ja, Bjarte. Stemmer det. Hva var det for? Hva? Har jeg ikke lov å kysse deg? Jo, selvfølgelig, men... Hva har du lyst på? Egil? Ja? Beklager, jeg hørte ikke hva du sa. Jeg lurte på hva du hadde lyst på. Jeg har lyst på kylling med urtekrydder og laks. Fiskesuppe? Ja. Du, jeg har en nyhet. Vent. Jeg har noe jeg må fortelle deg. Du husker den gangen... Egil? Nå forsvant du igjen. Er det noe galt? Galt? Nei, faen. Hos legen senest i dag. Han hadde aldri sett et bedre øre. Øre? Egil, hva var det du skulle fortelle meg? Nå skremmer du meg litt, Beate. Du forsvinner jo hele tiden. Hva var det du skulle fortelle meg?